Hallo folkens, mitt navn er Filmkurs, hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. I dag, folkens, så skal jeg gjøre en anmeldelse av en film som, så helt seriøst, har blitt merket som en mesterverk av literally alle anmeldere i Norge. Og ikke bare Norge, men også USA også. Fått bra på Rotten Tomatoes, fått 60 av basically alle anmeldere i Norge som jeg har sett i hvert fall. Som VG, NRK, Filmpoliti og sånn. Jeg er bare, wow, det filmen her. Den må jo være helt rå. Så da kan du tenke deg at jeg gikk i denne filmen her med veldig, veldig store forhåpninger. Og ja, jeg synes filmen var ganske bra, ja. I hvert fall anmeldelsen jeg skal gjøre i dag, det er da Blade Runner 2049. Kort fortalt så handler filmen om en ung Blade Runner spilt av Ryan Gosling. Heter egentlig Kay, senere Joe, eller Joe eller Kay. Du kan, jeg har ikke noe å si egentlig, det er to forskjellige navn. Men uansett, han kommer inn på en sak, og det fører han til den gamle hovedkarakteren fra den originale Blade Runner fra 1982, som er spilt av Harrison Ford, som er da Deckard. Og det er basically kort fortalt hva filmen handler om. Han skal bare finne han Deckard. Jeg skal ikke spoile mer om det. Dere må jo se filmen selv. Jeg kan ikke si hva det handler om helt spesifikt, men det er jo hovedgrunnlaget for filmen her da. Så vi kan starte med hva jeg likte med filmen. Det første jeg vil nevne er skuespillerne i filmen, som er da Ryan Gosling. For eksempel, spiller en ung Blade Runner, Ryan Gosling. Wow, han, uansett om det ikke var sånne dramatiske øyeblikk i filmen, så funker han veldig godt som en skuespiller. Og jeg har alltid likt Ryan Gosling. Han har aldri hatt en, det er lenge siden, han har hatt en spesielt dårlig film. Jeg synes han egentlig alltid er veldig solid. Og han har en veldig solid i filmen her også. Harrison Ford is back. Han ble jo faen meg killet i Star Wars The Force Awakens som Han Solo. Det var selvfølgelig veldig trist. Og da gjorde han en veldig god rolle i den filmen også. Og i filmen her, så jeg føler at dette filmen, den filmen her, er kanskje en av hans beste performances på flere år. Rett og slett fordi vi har ikke sett Harrison Ford i sitt A-game, når han har blitt litt, ja du vet, fått rynker og blitt litt eldre da. Så den filmen her føler jeg var liksom rollen som Harrison Ford virkelig trengte, å få han litt tilbake i the spotlight da. Filmen altså stjerner som for eksempel Sylvia Hoeks, de har Jared Leto, som spiller en Jared Leto-karakter, basically. Når Jared Leto er i en film, så spiller han bare alltid en jævla weirdo. Sånn, så er det bare. Filmen har også Robin Wright i en rolle. Hun kan for eksempel se i House of Cards, som Claire Underwood. Som er basically en av mine favorittserier. Så jeg har jo veldig kjennskap til Robin Wright, så hun likte jeg veldig godt. Og så er det en liten rolle av Dave Bautista, som spiller Drax i Guardians of the Galaxy. I love that guy. Og så er det også Ana de Armas, som, åh, fy faen, hun ser bra ut. Jeg synes så synd på Ryan Gosling, som ikke kan, liksom, you know, hit that shit. Because she's basically sånn, man kan ta gjennom hunden og sånne ting. Hun er basically ikke real, da. Åh, hadde jeg vært i Ryan Goslings posisjon der, så hadde jeg seriously killed myself. Og så må jeg bare snakke om det visuelle i den filmen her. Roger Deakins er tilbake som The Cameraman i den filmen her. Du kan for eksempel se han i Skyfall, Prisoners, No Country for Old Men, Sicario og mange flere filmer hvor han har bare vært helt spektakulær. Og er det en ting jeg ikke kan klage på i filmen her, så er det hvordan filmen ser ut visuelt. Dette her er akkurat det jeg vil ha i en film. Det er å bare bli transportert til en helt annen verden. Det er jo hele poenget med film, at du skal se ting som du ikke hadde trodd er ekte. Og denne filmen her fikk meg til å bare bevege meg inn i en ny verden. Og det er på grunn av den utrolige jobben til Roger Deakins. Men så overall, unntatt skuespillerne og The Cinematography, som er av Roger Deakins, og det visuelle, altså det er jo helt perfekt. Alt med det tekniske i filmen her er perfekt. Men selve historien for min del interesserte meg ikke så mye. Og det skal sies også at det er veldig lenge siden jeg har sett den første Blade Runner. Den så jeg da var basically liten. Og da tenkte jeg bare selv sånn her, ja, må jeg egentlig se den første Blade Runner før jeg ser den filmen her? Men det måtte jeg egentlig ikke. Historien var veldig rett frem. Overall, jeg likte filmen veldig godt. Men uansett om jeg ikke likte selve historien spesielt godt, altså den er bra, men interesserer ikke meg så veldig mye, så synes jeg fremdeles filmen er veldig engasjerende, fordi den ser såpass bra ut, den har veldig likbare og solide performances fra Ryan Gosling, Harrison Ford,
og Sylvia Hooks og alle de aktorene som med i filmen. Og det jeg var ganske redd for da jeg gikk inn i filmen her, var at det her skulle være en sånn ny sånn Terminator Genesis-aktig film. At det bare skulle være en actionfilm, bla bla bla, og så vi skulle lage den største action-franchisen ever, mange filmer i fremtiden. Wow, det blir dritfett! Men folkens, dette her en film fra start til slutt. Det ikke noe sånn typisk sånn Suico-greier at de skal bygge det biggest franchise in the world. Og spesielt når jeg kjører Dennis Villeneuve, jeg kan ikke ut av navnet hans, men når han på bord, så vet du at filmen kommer til å være helt fantastisk, fordi han har levert filmene stadigvis. Hver gang han kommer med en film, så de bra. Det ikke dårlig med dem. Fordi, altså, alle filmene hans sine egne prosjekter. La oss si for eksempel Prisoners, og Sicario, og flere andre filmer som han har regissert bare helt strålende, og Arrival som kom i fjor jo en av mine favorittfilmer i fjor, faktisk. Så karen skuffer aldri, og noen gang skuffer ikke nå heller. Så overall, jeg likte det visuelle i filmen, jeg elsket skuespillerne i filmen, Ryan Gosling, Harrison Ford, Robin Wright, alle sammen som var involvert i filmen gjorde en helt spektakulær jobb. Settingen ser bra ut, jeg liker at det foregår i fremtiden. Jeg håper virkelig at vår fremtid ser sånn ut, fordi det bare helt fucka. Hva det som skjer i den byen her? Kamerabruken til Roger Deakins nok en gang helt strålende. Jeg håper for han der han får en Oscar for det han gjorde i den filmen her, fordi det var helt spektakulært. Så for min del, så var ikke jeg så veldig engasjert i historien. Det kanskje eneste ulempen jeg har i filmen. Ellers så var den egentlig helt strålende. Så derfor så velger jeg filmen å gi filmen en terningkast. Boom! 5! Ikke en sekser for meg dessverre, jeg kan forstå hvorfor andre anmeldere ønsker å gi en sekser, men for meg så ikke det en sekserfilm, sånn det bare. Historien engasjerer meg ikke så mye, men literally everything else is perfect, ok? Skuespill, det visuelle, kamerabruk, regi, everything is top notch, så terningkast 5 får den av meg. Så i hvert fall, det var den anmeldelsen her av Blade Runner 2049. Har du sett filmen? Hva tenker du om filmen? Hvilke terninger sier du filmen? Og gjerne legg en like på videoen her, som alltid det hjelper meg veldig mye. Kommenter videoen om du har da, som jeg sa tidligere, sett filmen. Hva synes du om filmen? Gi meg din mening. Og om du ny på denne kanalen her, så gjerne trykk på abonner-knappen. Du vet den røde knappen rett der nede, cirka. Bare trykk på den, det hjelper meg veldig mye. Jeg vil gjerne takke alle for 200 abonnenter. Det selvfølgelig en motivasjon i seg selv. Det jo et mål det, 200 abonnenter! Jeg hadde jo bare 130 for litt siden, og så fikk jeg Nick Hall sin recommendation, og da hjalp han meg veldig med å få litt mer abonnenter, og jeg må bare takke han for alt egentlig. I hvert fall, vi ses i min neste video. Vi snakkes!